Hei og velkommen. Jeg sitter på orgelkrakken i Malangen kirke en gang til. På søndag har jeg lagt ut salmen «Jeg tror på jordens forvandling». Og jeg har fått så mange fine tilbakemeldinger. Og en tilbakemelding var at Gerd Eriksen og Anne-Marie Skogstad ønsker seg en ny salme. Den salmen står også i salmeboka. Og faktisk den nest siste salmen, 898. Så hvilken salme skjuler seg her? Den heter «Hjemme i himmelen skal ingen mer gråte. Herren skal selv tørke tårene av». Og begge mente at også den salmen snakker om håp. Salmen er skrevet av Leonard Gudmundsen. Og det var i 1986 han skrev den. Han har skrevet mange sanger, og han har blitt lært opp av blant annet tanta si. Så han hadde en tante som spilte gitar. Og hun tok han mellom gitaren og seg selv og lærte han sanger. Men Leonard, han har vært ganske mye syk i løpet av livet sitt. Så han kjente vel en del smerte og sorg. Og han, 2 år før han gikk av i tidlig pensjon, skrev han den sangen, og den salmen ble veldig viktig for han. Så jeg ser litt nærmere på teksten og tenkte, hvorfor skriver han «Hjemme i himmelen»? Er vi ikke hjemme her på jorda? Og hvorfor er vi ikke hjemme på jorda? Eller hvorfor føler vi at det mangler et eller annet? Så teksten skriver om at her på jorda, da gråter vi. Det er sorg. Det er smerte. Lidelser. Men innerst inne vet vi at himmelen skal ikke se sånn ut. Himmelen, da skal vi være glad. Og vi skal være i lag. Så hvordan kan vi forandre jorda sånn at himmelen kommer litt ned hit til oss? Jeg tror vi må forvandle sorg i omsorg for hverandre. Og her står det også i et vers at det ikke skal bli klage i himmelen. Så hva kan vi gjøre med den klagingen som vi har på jorda? Kanskje vi må åpne oss for hverandre. Være raus, vise raushet, og ikke stenge ut andre. Lidelse, det er veldig vanskelig i en verden som lever av motsetninger og forandre på lidelsen. Men vi kan bare være der, vi kan hjelpe til, vi kan åpne hus og hjerte. Så hvis vi viser hjertevarme, så får vi et stykke himmel ned på jorda. Når jeg var ung, så var det en gang at jeg fikk snakke med en gresk ortodoks prest. Og vi snakket om en tid før begge vi levde. Og han sa det så fint at det var en tid når han enda var i himmelen. Det likte jeg veldig godt. Å være i himmelen før det kommer ned til jorda. Og når vi dør, så går vi tilbake til himmelen. Så da har vi kanskje vært der før. Selv om ikke vi husker det. Men det blir fint. Hjemme i himmelen.